Everybody loves the things you do, from the way you talk to the way you move. Everybody here is watching you, 'cause you feel at home. You like a dream come true. But if by chance you're here alone, can I have a moment before I go? 'Cause I've been by myself all night long, hoping you saw. Da står jeg her sammen med Gerd Marie, og hun sang akkurat på scenen. Hvordan synes du det gikk? Jeg synes det egentlig gikk ganske bra. Hvordan forventninger hadde du, og klarte du å oppfylle de? Jeg hadde forventninger om at jeg ikke skulle glemme teksten, og at jeg skulle prøve å synge så rent som mulig. Synes du du klarte det? Ja.
hørtes veldig bra ut. Var det gøy på scenen? Ja. Hvorfor, men også, hvorfor meldte du deg på UKM? Fordi jeg synes det morsomt å synge for publikum og liksom vise frem at jeg kan å synge. Det høres bra ut. Da setter vi over til mønstringen.